Vi over til hele, jeg får jo til Nordby, og vi rodde, fikk oss båt og rodde over, og, eller vi hadde båter, som bestefar hadde båt der borte. Så får vi med melkebilen, fordi at melkebilen, nemlig, den gikk fra Mannlandet over til Balsjorden tidligere enn vi hadde melkebil der borte hos oss i Balsjorden. Så det var våt over fjorden, både bort i Balsfjorden og så over hit. Det var noe det jeg husker, og ja, hva skal jeg si om bestefar? Vi har jo snakket, det er jo noen som har spurt om jeg kan huske noe om bestefar. Det er klart jeg husker. Husker jo det. Vi var ute på Hamvågrunn, det heter, og fesket huset til middag, og vi rodde over til Nordby og handlet. Og, det var noe det som var det vanlige stort sett vi gjorde. Så, jeg vet ikke. Han kom også til Balsfjord, og da hadde han alltid ikke bare sånn prateæren, han hadde jo noe praktisk arbeid som skulle gjennomføres. Ja, det som når han var der borte, så var det slik at pappa hadde jo en kilnot, laksenot. En kilnot, så det heter, og den var en enkelnot. Så fikk han en bestefar til å hjelpe seg med å bygge om den nota til en dobbelt kilnot. De som vet det, i hvert fall de folkene fra Eide, de vet jo. Hva er en enkel kilnot i forhold til en dobbelt kilnot? Det må du forklare oss som er så gamle, at vi, unnskyld unge, at vi ikke skjønner bære. Nei, det skjønner nok ikke, men det er jo slik, det er jo slik at vi fisk... Ja, prøv da. Vi fesker på strømmen. Laksen følger strømmen, og kilnota står slik at kilene må stå rett i sjøen, slik at laksen går inn, men man kan ikke komme seg ut. Det er jo liksom det, ja, det er liksom det ideelle. Og når du kan feske på begge strømmen går ut og går inn, så har du sjanse å få mer fisk. Er det sånn smartness-triks for å få mest mulig fisk? Jeg vet ikke om det er det, men det er vel det. Det er vel det, ja. Ja. Og ble det noe fisk i den nota? Ja, det gjorde det, fordi at... Og jeg husker min bestefar var på med den kilnota inne i det kammerset på Aspenes, der som han lå på. Det var jo ganske interessant for en liten guttunge å se. Han holdt på å sy korken på tellene. Jeg vet ikke om det er så mange som skjønner nok av det. Ja, vi tror at korken den blir sydd fast på den delen av nota som ligger øverst, ikke sant? Det skal flyte, ja. Så det var noe det jeg husker mest av bestefar. Men jeg var veldig og ville være med han når han for hjem igjen. Og tilbake til Balsfjord når han for. Men hvis du skal karakterisere Carl Albert sånn som du husker han, hva er kjennetegnene hans? Ja, stille og rolig her. Det var det han var, kan jeg si. Arbeidsom selvfølgelig, men han plaget utrolig med det her astma. Og det er jo flere i familien som har gjort det. Så det var et stort handicap, vil jeg tro, for ham. Det var det. Onkel Edmund, du ble vel kjent med han på 30-tallet. Du er født i 1924, og du ble vel kjent med han sannsynligvis på 30, ja. Det var en sånn periode da det var minst like varmt som det er her i dag. Ja, akkurat da så var det slik at det, først på 30-årene, da husker jo jeg at det var veldig varmt. Og da holdt de på å bygge veien mellom Nordkjøsbotten og Tromsø. Det var ikke vei, bilvei, før. Så arbeidslagene og de som jobbet, da gikk man jo med trillbåler, vet du, og trillet og mokka med spaden og gjorde det. Så det var noe slik at når det ble så varmt som det gjorde da, så kunne ikke folk arbeide ute, faktisk. Arbeidslagene, de lå inne og slapp av om dagen og var ute og jobbet om natta. Vi hadde arbeidslag som bodde på Aspenes, og de var fra Tromsø og Magna.
vi fikk beskjed om at vi skulle holde stilt, ikke rase og vise vogn og støye ute, for de skulle arbeide. Karan, de skulle sove om dagen. Men du, onkel, litt grann om mor din, Anni. Hvis du skal si litt om henne, hvem, hva slags dame var dette her? Ja, nå spør du vanskelig. Men det er vanskelig. Men det var en dame som, skal jeg si, streng og rettferdig. Veldig allreit som sånn, men det er klart hun var det. Det var en tid da, som det ikke var... Man fikk ikke gjøre det som man ville på natten. Det gjør vi ikke unga nå heller, men vi var nok først ganske nøye i Sauman. På gården Aspenes så var det mye sang og musikk, stemmer det? Ja, det kan man jo si. På den måten det var. Men det, og det kom nok med mora vår ifra Malangen. Det har jeg nesten ment hele tiden at det var det. Hun hadde med seg gitar når hun kom. Og hun sang og spilte jo til oss, og vi syntes det var fine greier. Etter hvert så utartet det seg slik at vi hadde jo... på gården så hadde vi jo musikkinstrumenter av forskjellige slag. Vi hadde jo mandolin, vi hadde jo banjo, vi hadde sitter, og vi hadde... ja. Ja, fiolin hadde vi jo selvfølgelig. Og så var det noen... under krigen da, så kom det jo noen fra Finnmark som var veldig musikalsk. De hadde forresten røtter her borte i Malangen. Og således antagelig kom til Balsund på grunn av at det hadde med og mamma å gjøre. Så det var musikk. Veldig. Men etter hvert så var vi vokst til da, så vi var vel ikke så veldig interessert. Noen spørste jo litt grann da. Vi gjorde jo det da. Det er jo aldri noe sånt. Hverken sammen er det musikken. Og det er jo ikke du heller blitt. Men felles for deg, men vi kan i hvert fall bruke kjeften. Ja, ja. Ja, det kan jo du. Men jeg tror vi skal si takk der, fordi at vi kunne jo stått her et par dager til, kunne vi ikke det? Ja, det kunne jeg gjort. Men han bestefar, han var en grei kar, det må jeg si, for jeg vet ikke hva det kom av, men til Hamburg, det skulle liksom her, og fanns det en mulighet å komme, så gjorde jeg det, og masa forferdelig, det husker jeg, om å få komme så. Jeg hadde et godt forhold til han bestefar, helt sikkert. Gi han en fantastisk... Anni tok med seg gitaren fra Malangen til Balsfjord. Og tilbake fra Balsfjord til Malangen så var det en kar som tok med seg gitaren. Sønnen hans er her i dag og har gitaren. Og skal spille en... slakter generelt da. I våre yngre dager så får vi da barn i ganske ung alder, finner en, får barn med, skiller seg, får gifte seg på nytt, får nye barn. Og sånn går da dagene. Så livet fortoner seg som en strikkoppskrift med to rett og en rang. Så slektsforskning om en 100 år, det blir antagelig veldig, å være veldig kreativ for å si ut av. Nok om det. Det er faktisk skrevet en sang om det her, da. Det var den gale mannen fra Finnskogen som har skrevet med Øystein Sunde, da. Og det omhandler da slekt. Så jeg skal prøve det. For ganske mange år siden, da jeg var 25, jeg gifta meg med en jente som var gift og skilt igjen. Og jenta hadde ei datter som fylte 19 år, som fatteren ble så glad i at han gifta seg med A.O. Dermed ble min far, min svigersønn, en riktig grepa kar. Min datter ble min mor, for hun var jo kona til min far. Og ikke nok med det, selv om vi var på topp,
så ble jeg snart pappa til en spretten guttesåp. Min nylig fødte sønn ble der min svoger til min far, og dermed min onkel, ja den eneste jeg har. Det er jo klart han er min onkel, fordi han er jo bror til min kones voksne datter, som igjen er min stebror. Og jeg er min egen bestefar. Min egen bestefar. Ja, det er kokken i ko, men det gjør ikke noe, for jeg er min egen bestefar. Fatters unge kone fikk en sønn, da ble jeg grønn. For det er det min beakker barnebarn, for det er barn min datter sønn. Men, og så stoppa det. Min kone er min mors mor, men det gjør ikke noe din spor. For så lenge hun er kona mi, er hun også min beste mor. Og jeg er min egen beste far. Min egen beste far. Ja, det er kokken. Søsken, som vi har hørt om. Da han ble voksen, så fant han seg en kjæreste inn på Aspenes, og det var Klara Olsen. Og han gifta seg ganske ung, og den fikk da en jente, hun Esther. Men hun Klara, hun ble syk, fikk tuberkulose, og Esther var bare 3 år da mora dør. Da mente han pappa at han hadde ikke så mye inn på Aspenes å gjøre. Da flyttet han hjem til Hamburg, til sin hjem. Til han Carl Albert, som vi da. Og der var jo hun, tante Rina og tante Lise, som bodde sammen med han. Men han tok også Esther med seg. Så bodde de der i bestefarhuset. Det der var i 1926, men livet gikk videre for han pappa. Han fant seg en kjæreste igjen, og det var Helga Nordhaug fra Tromsø, min mor. Hun hadde i et forhold før en datter, hun Turid, som vi også kjenner. I 1931 så gifta de seg. Og bare 4 måneder etter det bryllupet, så var jeg født. Så de hadde det travelt. Men hun mamma og Turid og jeg, vi bodde i Tromsø på Nordhaug 1 år. Men da flyttet vi til Hamburg, til han bestefar. Og da var det ganske mange folk i det huset.
Lise og han Erling hadde også gifta seg. Og han Hjalmar var født. Så da var vi vi var faktisk 6 voksne og 5 unger. Nei, vi var 4 det begynner med. I 32. Men de sa det både mamma og Lise og Vina mange ganger. At vi hadde det så godt sammen. De 3 damene som skulle stelle mat og klevask og alt mulig på et og samme kjøkken. Så de kunne samarbeide. Og han bestefar, han var snill og tålmodig med oss. For tenk nå den ungsvåken som skulle også være rundt ham. Så ble en gård ute i Kirkevika til salgs. Det var søstra til han Karl Albert. Hun heter Elisabeth. Og de var barnløse. De hadde hatt 3 fosterunger, det hadde de. Men nå var de gammel, og de ville selge gården. Og da kjøpte pappa og mamma den. Så i 1934 så flyttet vi utover. Det året ble han Arne også født. Så det var nok på tide å få litt tak over tak og hus for seg selv. Bestefar hans Hjalmar, han hadde sagt det en gang. For husk på, vi var mange. Vi var 6 voksne og 5 unge da. At nå ble det fullt hos en kar. Han hadde sagt, for det ble fullt på kjøkkenet og i huset. Hun Elisabeth, hun ble som en bestemor for oss. I alle de årene vi levde i lag. Husene der var jo gammel og nedslitt, så det første han pappa måtte gjøre, det var å bygge et hus for henne. Så hun fikk leve for seg selv og ha det bra. Og det huset, det står enda, og det heter, kalles for Elisabeths stua den dag i dag. Det var i de 30 årene, som vi har hørt at det var knagre tider for hele landet. Og ikke minst for en familie da på 6 som skulle etablere seg på et lite gårdsbruk. Han pappa, han var sjømann. Han reiste på storsildefiske på Vestlandet, og han reiste på småsildefiske her nord. Men han var også fangstmann, han reiste i Vesterisen og i Østerisen. Så det var jo mamma da som styrte med oss hjemme. Våren var liten, og jorda var jo gått tilbake, så på det meste så hadde vi 2 kyr, en kalv og 5 sauer. Det var det vanlige. Men han, der på gården ut på Kirkevika, der er det et godt laksesett. Han Edmund har nettopp forklart hva laksefiske var. Det skal vi ikke snakke. Men han fikk kjøpt seg laksenot, og det var det gode penger å tjene da hvis han fikk laks. Etter hvert så kjøpte han Erling, svogen hans og pappa, en dobbelnot i lag. Og da, de hjeltes veldig godt sammen og arbeidet og hjeltes åt. Så det gikk veldig bra. Mamma var utlært sydame fra Tromsø. Sydame, sier hun. Og hun sydde til oss unger, på seg selv, men hun tok også imot sønn fra bygda. Så hun tjente også 1 krone på det. I 38 så ble hun Solbjørg født. Vi hadde veldig dårlig fjøs, og det var det første de måtte prøve å få bygd fjøs. Og i 1940 så ble fjøsen bygd, og det er jo den som står fortsatt. Og Hagny ble født i 44. Ja, huset var lite. Men vi hadde det godt og trygt i det hjemme.
Vi lærte tidlig å arbeide, for det var jo nok så heit å hjelpes til. Og det kunne være fra å hente potet til middag, strikke på en lestebønning, og ikke minst gå på høymarska. Men vi lærte å arbeide, og det er en stor gode å ha med seg, og som har vært veldig takknemlig for at jeg lærte hjemme. Ja, huset var lite, men nå Esther, eldste søstra mi, hun sa det nå i godt voksen alder. Huset var lite, ja, men vi hørte aldri at det ikke var plass for oss alle der. Det utsagnet skal få stå for familien vår. Det var plass for oss alle. Hun Esther, da hun var 15-16 år etter konfirmasjon, så flyttet hun til Aspenes til bestemora. Hun var da blitt gammel og dårlig og trengte hjelp. Så der ble hun til hun gifta seg. Gården han ble da overtatt etter hvert av en Arne og Beri. Hun Esther, hun gifta seg med Einar Isaksen fra Tomasjones. Og Turid, han kaller Staff, Staffheim. Og jeg gifte meg da med han Helge Eide fra Navaren. Og Berit, når han Arne ble gift med Berit Kanstad. Solbjørg, Svein Herman fra Trøndelag. Og Hagny med han Christian Edison fra Karlsrett. Ja, sånn er vår historie. Tusen takk, Ranveig. Kjempefint. Da er det også godt. Har du lyst til å si noen ting? Du som er Petters. Bestefar i 3 år. Jeg er født der i huset hans. Men jeg var bare 1 år da vi flyttet derifra og inn til Staffheim, som vi nå har. Men han far og mor fortalte at han bestefar var veldig glad i å synge. Og det var som en fast skikk at hver søndag var nesten, og i alle fall i jula, så hengte han sangboka og sang ut av den. Og da Carl, broren min, var 2 år, da fortalte hun mamma at han fikk en almanakk så han skulle synge med han bestefar. Og når han bestefar bladde i sangboka, så bladde han i almanakk. Og så sang han noe voldsomt. Nå kan man tenke seg hvordan 2-åring kan synge. Så hun følte seg brydd, og så gikk hun og sa at han til han, du må ikke forstyrre en bestefar. Men da han bestefar boka bort, så sa han, du må lage lunt ungen for å synge,
For han synger på sin måte. Vi skal ikke ta ifra ham det. Så det, og det synes jeg var fint. Men se på noen skyld. Han bestefar hadde jo astma. Han hadde astma og plagdes veldig med det. Det husker jeg. Han hadde sånne grønne bokser som han brukte å tegne på. Han røkte det med hvordan det var, men jeg husker de grønne bokser. Og en gang så var han så god i besøk til oss, og så kom han inn til neste, inn til Bergen. Og der fikk han et astmaanfall. Og han fortalte etterpå han kom opp at det var så kraftig. Han fikk pusten inn, men han greide ikke å få den ut. Puste ut. Jeg vet ikke om astma er slik. Og han satt på berget der, og det kom noen geitekillinger små rundt omkring ham. Og så var det en bukkekilling som begynte å stange ham på aksjen. Og han hadde ikke såpass krefter, han klarte å løfte armen og skyve ham bort. For det syntes vi unger var veldig tragisk å høre, at han ikke hadde, jeg hadde ikke mer kraft enn en bukkekill, sa han. Han kom jo mange ganger over leiret for å komme opp til oss. Jeg husker mest hva jeg husker stolen han satt på, han kom inn. Og Eichel, han er bror min, han Karl, da han var 15 år. Så han hadde vært på et fiskearbeid og tjent noen kroner. Så kom han hjem og sa han fikk ikke penger med, for de skulle komme i posten. Og så gikk han og ventet på det pengebrevet sitt. Var hentet posten og så at det hadde ikke kommet noe brev. Men sen da så kom bestefaren over. Så så luren ut og sette seg på stolen der. Og så sier han, jeg har fått et brev. Og da jeg begynte å åpne det, så så jeg jo at brevet var ikke til meg. Men jeg åpnet brevet. Jeg har lest brevet. Jeg har telt pengene, og det stemmer. Da hadde han fått brevet, men så snakket han, ja, sånn er det når man har sammen. Da. Den heter jo Karl Staff, begge to. Og, men det ble jo veldig, veldig artig ut av det. Og pappa, han var den fjerde av barna hans beste første. Og han er jo far. Vi var fire søsken, og han flyttet jo og begynte jo å bygge hjemme der inne, som vi kaller for Staffheim. Og han arbeidet, han hadde gått på en snekkerkurs som pappa, og han arbeidet alt av møbler. Han arbeidet kommode, rundbord og stoler, han arbeidet senger, med utskjæringer på kantene, så han var ordentlig flink. Og han var jo nødt til å arbeide, for de hadde jo ingen penger å kjøpe noe for. Derfor så ble det jo slik. Og det var mye arbeid som ble på det, et nybygdhus. Da vi flyttet inn var det kun et tømmerhus. Det var ikke klødverket utvendig eller innvendig. Det var enkle vinduer og så kalde vinter. Så vi hadde da, så husker jeg mamma fortalte at hun måtte ha våtta på oss på noen kar som var da. Om vinteren selvfølgelig ikke hver dag, men på det kalde så ble hun våtta på oss. Men det var noe slik det var, for mange hadde jo dårlig hus. Men når vi snakket om arbeid på gården, så måtte vi jo tidlig lære å arbeide. Vi måtte til skogs, vi gikk et kvarter, en 10 minutter kvarter for å komme opp på en myr. Jeg vet ikke om noen vet hva det betyr å skjære ut til torv. Men det var noe det vi gjorde, for vi hadde ingen værskog. Vi måtte brenne torv. Og det var det om sommeren å skjære torv og sånne lumper. Og så skar de det ut i skiver, og det var arbeid for oss unger. Vi måtte opp og stampe torva utover sånn lengde, at sola og vind kunne tørke dem. Og da mygga og knotten holdt på å et oss opp, det husker jeg. Og så, dagen var slutt, og vi kom ned. Ja, det var ikke noe varmt oppvarmt bad å gå inn i. Nei du, vi fikk et hengkost, stykke såpa som var hengkost. I handen og ordre, gå bort i elva og vaske dem. Så vi leste jo ikke noe feil, det var jo helt greit det. Men vi hadde jo snakket om ferie, som både jeg og mamma nå til dags kan bestemme, så kunne ikke vi, så hørte vi ikke noe om det. Mamma og pappa pratet aldri om at de skulle reise på ferie, men vi leste ikke hva det ordet var.
ferien og kosestolen, det var når vi var ute på Høyermarka og arbeidet. Og mamma kom med kaffe, og vi kunne sette rundt der. Da hadde vi ferien, og da var det helt inn. Og noe med det artigste vi hadde, det var når vi fikk han far og mor ned på leiret og bade. Jeg husker hvor vi gledde oss til det på forhånd. Og det var jo ikke noe badetøy å snakke om. Pappa hadde en fotsi dongeribuksa, og mamma en lyserød underkjole. Det var ikke snakk om bikini eller babys i den tiden. Men det var jo veldig artig for oss å få dem bra med. Så det var masse. Og pappa var veldig flink. Og begynte, han var jo mye på Finnmark og Lofoten, men han var jo hjemme også, og især omkring jul og advent. Og han var veldig flink og spilte spenn med oss. Han laget oss et spenn som heter Beleven, og vi spilte Svarteper og Ludo. Det var om kvelden, men vi hadde jo ikke noe opplyste rom, og vi kjørte en bord med sekslenders lampa over. Og jeg vet ikke om man vet hva er sekslenders lampa, men dem som fikk litt, jeg skjønner jo at det ga ikke så fint lys. Og han ga oss ordre om inga bistring og inga juksing. Det var jo en lov det. Og pappa var veldig glad i å synge han også. Han var like mestefar i det. Han hadde samstemmen på plass. Og hver jul, hver første juledag, så kan jeg se tanken, så ser jeg at pappa det var altså sangboka og sette seg i vingestolen og synge julesangen. Det var ikke sånne sanger som jeg er så glad i julefest, sånn som vi synger om juletreene. Jeg sang lange salmer, og jeg husker litt av en salmer som jeg alltid husker han sang på første juledag. Fra fjord og fjære, fra fjell og dypen dal, et ære være i dag igjen videre skal. Jeg synes jeg hører min djupe, fine, baritonstemmen hans han sang. Så det minner jeg som vi har. Han var født den 1. mai, 1. mai, den 17. mai, 17. Ja, det kan gå feil med så mange. 17. mai var han født. Så vi hadde jo liksom 17. mai hvert gang, ikke bare tog eller noen ting, så hadde vi kaka for han, pappa hadde bursdag. Jeg må bare si at jeg tenker tilbake, om jeg ikke hadde så mye, så hadde jeg en heim full av kjærlighet. Det var glede, det var fred, det var lykke. Er dere enige, Ivar og Gunnar? Det var en veldig god heim. Og etter han pappa, han hadde jo 4 barn, han fikk 11 barnebarn. Han fikk 20 oldebarn, han fikk 7 tippoldebarn, altså nå. Men så har jeg hørt det, at før året er omme, så har han 3 tippet til. 3 tippet til. Så det var artig å være her, artig å høre på den, og den har sagt som en samt om pappa. Veldig flink. Jeg har sagt det meste, så vi skal ikke begynne å snakke om igjen. Men at vi hadde det godt hjemme, det er jo helt sikkert. Og vi kunne jo fortelle mye om vår far, vi vet sikkert det. Min bestefar har vært 10 år, så jeg husker ikke så veldig mye fra ham. Vi hadde 2 bestefarer på den tid, som bodde nok så nært hverandre. Så jeg hadde mer kontakt med min morfar, for å si det sånn, enn min farfar. Men jeg husker han jo veldig godt. Min far husker jeg selvfølgelig enda bedre. Og vi hadde mye ting sammen. Og en ting som jeg husker veldig godt fra min barndom, det var det at min far han var gått på, vi hadde utedo den gangen, borte i fjøsen. Så hadde min far gått på do, og så var jeg en liten fantegutt som gikk bort og stengte døra. Så han kom seg ikke ut fra doet. Og så sa jeg til han, for de som ikke vet hva det heter på
alltså syter i Nord-Norge, det är samma som gråter för de som inte vet det. Då sa jag till min far att du måste syta för att få lov att komma ut. Och han måste sitta på då och syta. Först så var det ju trufflar så följde att jag skulle få både en och det andra. Men jag gav mig inte fram mot syta först. Så slapp han ut. En annan gång så huskade jag väldigt gott han hade lagat ägg och Hjalmar. Vi var ju väldigt mycket samman i vår tid. Och han hade lagat en sån pilbörse som det heter. För vi lekte ju att vi var ute på jakt här som möjligt. Men det är sträng ord och man måste inte sikta på någon. För den pilen var ju skarpt framme. Det så skedde jag på ute och min far kom förbi så gick pilen av och träffade min älskling. Den börsen blev inte mer av. Tusen takk til deg, Ågot. Du gjorde inntrykk. Og at ikke du hadde snakket i en mikrofon før, det skulle man ikke tro. Kjempefint. Og tusen takk til deg, altså, Ivar, som kom med sånne små, morsomme anekdoter, små, morsomme historier. Dette går jo kjempefint. Da er det mye grein. Mye bestemorsgren, Elise. Og da er det pappa, som heter Hjalmar Nilsen, men han ble døpt broder Hjalmar Nilsen. Dere skjønner sikkert hvorfor han fikk det brodernavnet. Han fikk det etter broren som omkom. Jo Marius, er du klar til å være stand-in? Ja, kjære slektstemne deltaker. Gå nærmere. 1, 2, 5, 1, 2, 5. Det er så bra. Ja, først det vi noe som jeg kaller for minne om min bestefar, Carl Albertstadt. Selv om jeg bare var knappe 9 år da bestefar døde, har jeg mange minner om ham. Minner som festet seg godt i et barnesinn. Min mor Elise, som var bestefars datter, og min far Erling fikk overta en del av bestefars eiendom, og registrerte det som eget burreisningsbruk. Vi bygde bolighus og fjøs ca. 200-300 meter fra hovedgården, som ble overtatt av bestefars datter Elvine, av meg bare kalt tante Vina, og hennes mann Johan Andreasen. Bestefar bodde fortsatt hos dem, så jeg hadde ganske kort vei for å gå besøke ham. Jeg husker bestefar som en god og myndig mann, kanskje litt streng, men da streng på en god måte. Han var plaget av astma og røykte ganske mye astmasigaretter. Når han var ute og gikk, måtte han iblant sette seg for å tenne røyk. Kanskje hjalp det litt, men noe helbredelsesmiddel var det neppe. Han bodde i et rom som ble kalt kammerset. Der hadde han en komfyr som han brukte å fyre ved ved, slik at han hadde det varmt og koselig der. På rommet hadde han seng, bord og noen stoler. På en av veggene hang det flere bilder med motiver fra bibelske fortellinger, tegnet på hvitt papir. Bildene var ikke rammet inn, men festet med stift på veggen. De var ganske falmet og krøllet i hjørnene. Et av bildene var noe større enn de andre, og hadde motiv fra fortellingen om da Jesus stilte stormen. Bestefar forbandt kanskje dette bildet med den tragiske hendelsen på Lofothavet i 1928, da båten hans forliste. De var 3 mann ombord. Bestefar, den yngste sønn Hjalmar og hans samboer. Bestefar og hans ble reddet, men Hjalmar omkom og ble igjen der ute. Han ble funnet en tid senere. Bestefar reiste da til Lofoten for å
identifiserar han. Hjalmar blir gravlagt ved Vågan kirke i Lofoten. Bestefar hadde evnen til å fortelle og forklare på en undervisende måte. Av han fikk jeg min første teoretiske undervisning om motorer. En gang lekte jeg med en ting som lignet en rustet hermetikkboks, men var tykkere og tyngre enn en slik boks. Bestefar fortalte meg da at tingen var et stempel som hadde vært inne i en motor. Når motoren var i gang, gikk stempelet opp og ned. I noen motorer var det to stempler, og der gikk det ene opp når det andre gikk ned. Interessant å lære for en liten gutt. Han fortalte meg også om man skulle se etter på kveldshimmelen, for å forutsi hvordan været kunne bli neste dag. Bestefar hadde hatt båt selv i sine manndomsår, og vært prøvesmann både på Finnmarks- og Lofotfiske. Den gang var det dårlig med værmeldinger, så da måtte folk lære seg å se etter værtegn i naturen. Bestefar lærte meg også å lage nævelepp. Det er en kork som lages av næver fra en stor bjørk. Bjørken ble skåret til på en spesiell måte og sydd sammen selve kvister. Bestefar renset kvistrene for bark og liksom knuste dem for at de skulle bli myk og smidig. Han flettet også en pen bærebøyle til korga av slike kvister. Han var svært nøye med det han gjorde, så korga ble både solid og pen. I ettertid prøvde jeg å lage nævelaup alene, men det ble nok av en langt dårligere kvalitet enn den beste var da. Bestefar hadde egen robåt som han selv hadde bygd. Han brukte ofte å være ute og fiske i den, men jeg kan ikke huske at jeg var sammen med ham noen gang. Men jeg husker at jeg var med ham i Nausted når han stelte med båten. Den var hvitmalt og virket velstelt. Jeg ønsket veldig at min far hadde en slik båt. Båter var nødvendig for folk her i bygda, for det var ikke ordentlig veiforbindelse herfra. Butikk var her eller ikke, så vi måtte ro over fjorden for å kjøpe dagligvarer. Vi måtte jo også ha båt for å hente kokfisk fra havet. Og vi guttunger trengte jo båt både til lek og til fisking. Inne i kammerset drev bestefar med binding og montering av et dragnot. Dragnot er en not som blir satt i sjøen et stykke ut fra land. Så blir den ved hjelp av to tau dratt mot land igjen. Den fisken som da måtte være innenfor nota blir så fanget. Jeg husket han drev og arbeidet med nota i lang tid. Både tråd og snøre som han brukte kjøpte han selv. En gang hørte jeg mor og tante Lina nevne at det hadde vært bedre om han hadde brukt pengene til å kjøpe seg klær for. Han ble ferdig med nota før han døde, men jeg tror ikke han var med og fisket med den. Men det var nok heller ikke hans ønske. Nota hadde han laget til sine etterkommere. I den tiden kunne det iblant komme mye fisk på Hamburg-Bukta. Og da kunne det være greit å ha en dragnot som ble klar til bruk. Bestefars dødsdag, 19. august 1941, husker jeg godt. Sammen med mor gikk jeg tidlig om morgenen bort til bestefar gården. Der ble jeg og tante Vina og mor bedt om å springe inn til Staffheim og be onkel Petter å komme til bestefar gården med en gang. Men jeg skulle bare være gjenværende inne. Petter satt og spiste der jeg kom, men han sprang straks utover. Vi som var igjen undret oss jo over hvorfor han måtte komme så hurtig dit. Men etter en tid ser vi at flagget blir hest på 12,5 stang, og skjønte da at bestefar var på bort. Da jeg kom utover til bestefarhuset igjen, skrev mor og tante Vine et brev som de ba meg om å gå utover til onkel Johan i Kirkevika med. Jeg gikk antagelig ganske fort, for da jeg kom fram og traff Johan ute ved fjøset, sa han vel omtrent noe sånt. Er det du som kommer med slik fart? Ja, svarte jeg. Er det hvem jeg skal fortelle at han bestefar er du? Det var vel ikke akkurat slik mor og tante Vine hadde ment at dødsbudskapet skulle overdrives. Men Johan fikk så brevet,
Etter å ha lest det gikk han med tunge skritt bort til bestefars søster Elisabeth. Hun bodde i et lite hus ved siden av hovedhuset. Hun kom ut, og de to sto en stund og pratet sammen. Jeg kan ikke huske at bestefar hadde vært spesielt syk før han døde. Antagelig var det et astmaanfall som ble for hardt for ham. Noen dager før begravelsen, og bestefar var lagt i kiste, stod jeg sammen med mor og kanskje flere andre foran den åpne kisten. Det var et følsomt syn for et barn å se sin bestefar ligge der i hvite klær med lukkede øyne og foldede hender. Men det hvite gikk liksom en ro og en god atmosfære over ham. Noe som liksom sa at bestefar gikk bort med fred i sitt sinn. Jeg er glad for at jeg har hatt dette minnet med meg gjennom livet. Ved begravelser den gang var det ikke vanlig at det var prest til stede, men det var en predikant som holdt tale og var leder. Presten var så en gang for året og foretok jordfestelse av de som var begravd siden forrige jordfestelse. Til bestefars begravelse var det vanskelig å skaffe predikant. En predikant som het Christian Øverhold, og som var talere ved de fleste begravelser i bygda, ble foreslått. Men han var opptatt og kunne ikke komme. Predikant Johannes Sørensen, som var nabo til tante Anny i Balsfjord, ble også forespurt, men heller ikke han kunne komme. På nabogården til bestefar bodde en skolelærer fra Trøndelag som heter Trygve Rinnan. Han sa seg villig til å være taler i bestefars begravelse. Da tante Anny og hennes familie kom fra Balsfjord på begravelsesdagen, var også Johannes Sørensen med. Det forstod jeg at mor og tante Vina var svært glad for. Det ble da arrangert slik at Rinnan skulle holde tale ved bestefars gårde hjemme på tunet, og Sørensen skulle holde andakt ute på kirkegården. Rinnan var en liten mann av vekst. Det ble derfor ordnet med en kasse som han sto på mens han holdt sin tale. Jeg syntes han holdt en fin tale. Rinnans skolevei gikk gjennom tunet til bestefar, slik at de to hadde truffet hverandre ofte. Rinnan sa at det alltid var trivelig å treffe bestefar. Han hadde bestandig noe godt og positivt å si. Ute på kirkegården holdt Sørensen en alvorsfull andagspreken. Jeg tror begravelsen ble slik bestefar ønsket den skulle være. En tid etter begravelsen var bestefars etterkommere samlet hjemme hos tante Lina. Da mor kom hjem etterpå, kunne hun fortelle at vår familie skulle få båten etter bestefar. Og juksa skulle også følge med. Gjett om det var en glad niåring som da satt den kvelden. Are all the fault.
det här och hört vad de försäljningen har varit framåt här. Ja, men och så har jag noterat mig lite grann här, jag skulle inte säga så mycket, men jag har ju, vi har ju funnit ut att det går, blir att gå igen det vi har att se med allt det andra vi har hört, så det blir nog uppåt lite grann hela tiden. Men det får inte bara ta sånt som det. Den yngste av barnet, han Carl Albert och Eline, var hon som blev mor våres. Det var Elvine Carlotte. Hon uppkallade Eline och Carl och Elvine Carlotte. Och jag heter för övrigt Edith Camilla, så jag har samma uppkallningar. Och jag vet att det är många här som har de bokstaven K, E och K i namnen sina. Och Elvine blev i 1936 gift med nabogutten Johan Andreasen. Och den fick 4 jenter. 3 av oss är nog här. Och det är Ambjörgby som nu heter. Ambjörgby som hon nu heter och bor på Kirkenes. Och Inger Anne Pedersen så, och hon bor på Kjellsund, ja. På Kjelløya, for å si det sånn. Og den yngste, hun, Ellen, hun kunne ikke være i dag. Hun bor i Romsdal. Hun var forhindret fra å komme et slags treffe. Når det gjelder han bestefar, Carl Albert, de sa bare Carl, eller han Carl Stav. Så husker jeg ikke så mye etter han. Jeg var akkurat fylt 4 år da han døde. Men vi bodde jo i samme huset som han bygde i 1905. Og som jeg bor jo fremdeles, enn dere tror det eller ikke. Så husker jeg at han oppholdt seg mest i kammerset. Det sa jo for øvrig han Hjalmar også. Og jeg skrev her at det var et gølerom på 7-8 kvadratmeter med 2 uisolerte vinduer og bare ukledde tømmervegger. Og der hadde han senga si, et bord og stol, og en høg etasjeovn som det var nok var godt å fyre i om vinteren. Jeg var nok en god del inne hos han. For jeg tror også det at han passet meg litt grann når de andre var ute av det travert. Så etter meg. I hvert fall så lærte han meg navnene på fjellene som vi så fra vinduet hans. Husker jeg satt liksom og innprente med dem at jeg skulle huske det. Og måltiden, det spiste han på kjøkkenet i lag med hun mamma, pappa og meg. Jeg var for øvrig enebarn til jeg var 6 år. Og det var jo på den tiden jeg ble bortskjemt, har jeg blitt fortalt. Kan du si det da? Men nå skal den tredje søsterrekka få fortelle det hun Inger Anne, fortelle det hun husker fra ifra barndommen og oppveksten vår. Ja, det blir som å hoppe et avgiskola, for de har sagt så masse flotte gjengre. Og jeg husker jo ikke han bestefar i det hele tatt, for jeg var født i 1947. Men jeg skal fortelle om det i min barndom oppover. Og jeg var jo veldig glad for å få vokse opp i Hamburg. Med nær vei til 5 tante og 5 onkler, og en flokk med søskenbarn. Julebesøkene med dem var kjempekoselige, men vi ungene hadde fått streng beskjed om å sette stille og holde stilt. Og der satt vi og hørte på historie og voksenprat, og likte oss veldig godt, og vi nøt den gode julematen som var satt fram til oss. Hjemme hadde vi 2-3 kyr. Sauer og høns, og vi dyrket potet og grønnsaker. Og med pappa som fiskerbonde hadde vi gode, ferske matvarer av alle sorter. Fra grunnen av. Om vinteren når pappa var på fiske, falt hele gårdsdriften på mamma. Og vi ungene måtte tidlig være med i alt arbeidet. Vi fungerte vel som det de i dag bruker foringsvogner til. Og mamma og vondla i sammen høy farge, pakket dem godt inn i armene våre, og vi sprang av gårde og la dem i
båsen eller høykrubba til dyra. Vi ble etter hvert veldig flinke å melke. Å gå i sommerfjøsen var koselig. Sommerfjøsen delte vi mot tante Lise på Lundheim. Også om vinteren, når det var mildvær, da fikk kyen komme ut og lufte seg mens fjøsen ble ekstra godt rengjort. Da sprang kyen omkring på tunet i kramsnyen med rumpa til værs, og det var på en slik dag at ei fjott ku fikk tak i den fine pusekattua mi. Den jeg hadde fått i julegave hos gudmor Pauline i Balsund. Og kua åt og pua. Vann om vinteren, og da var det å greie på hesten og spenne for sleden og kjøre til elva og holde på isen og fylle tønne og pustasje med vann til hus og fjøs. Vi hadde jo selvfølgelig ikke vaskemaskin, for strømmen kom først i 53. Klærne ble kokt og vasket på brett og skylt i elva, og mor hadde ofte neglebit, for det var ingen gummihansker å ha på i det iskalde vannet. Hesten vår, han hette før over i Astrup. Han ble vel mer og mindre sjokkskadet når den første traktoren kom, for han ble vel ikke helt seg selv etterpå. Da lillesøster Ellen meldte sin ankomst, ble jeg flyttet ifra mamma og pappa sitt kammers og opp på loftet. Der delte jeg seng med Ann-Bjørg. Og hun mislikte det veldig, for hun skyldte på at jeg brukte å klore på leggene. Da var ikke loftet isolert. Jeg husker de store tømmerstokkene under taket, som troa og taksteinene kvilte på. Og vintrene var jo fryktelig kalde i den tida, så ofte var jo både taket og vinduene rimfrosten av kulden. Og det var inga fjærmadrass i senga, men det var gjerne to bolstra. En med høy og en med krasull i. Og dyna var i ren ull som mamma hadde stoppet til. Bare lekkert. Og mamma var flink med husflisarbeid. Hør dere ikke? Åja, var det sånn jeg på en måte? Og mamma gjorde mye husflisarbeid. Hun karet ull og spann garn og vevde og sydde og strikket klærne våre, som selvfølgelig mange andre også gjorde på den tida. Man kan jo bare undres på om døgnet hadde flere timer da. Men alt var ikke like populært, for hjemmestrikket strømper og ulltøy og mamelukka, det klødde noe litt. Så det var ikke så populært, men det var noe godt å ha når vi skulle gå til skolen i all slags vær og djup snø. Og fra og Hagny og de andre ungene fra Kjerkevika, de kom forbi hos oss og tok følge med oss til skolen. De hadde jo lang vei. Mamma sa til en gang til meg, etter at jeg var blitt godt voksen, husker jeg, at i min barndom, sa hun, da var det ingenting som hette å slappe av. Enten så arbeidet vi, eller så tok vi den nødvendige hvilen vi måtte ha. Og da har jeg tenkt på liksom, hva slags adspredelse var det de hadde. Utenom det som foregikk i bygda, det var jo selvfølgelig et sosialt liv der. Så tok de jo en bytur med nødvendig jern til byen, ved lokalen. Men jeg husker, jeg har et barndomsminne fra jeg var i 6-7 års alder. Jeg fikk være med på en sånn der utflukt til Tromsø. Han pappa gikk med Gea, motorbåten vår. Og vi la til i Torghuken, midt i byen. Det var kjempespennende for en 6-7-åring. Og så kledde vi finklær på oss og gikk på familiebesøk. På den turen fikk jeg også tatt lynfotobilder av meg. En serie med lynfotobilder. Det var stort. Jeg har enda et av de bildene. Og jeg fikk spise min første is på den turen. Men jeg hadde jo hatt lyst til at de skulle gå på kafé og sånt. Det var jo spennende. Men det var jo ikke snakk om. De kjøpte uer så de kokte ombord. Og det var jo godt det også.
Men det var i det hele tatt et lyst og fint barndomsminne. Og så tenker jeg på hvor nært vi kunne komme piknikturer i min oppvekst. Og det var jo da det som også nevnte at de var til skogs og stakk torv. Det har jo fortalt hva det var. Men da hadde vi jo, fikk vi jo være med, vi som unge, og da hadde vi jo god nista. Vi satt ut og spiste og koset oss. Det står som et sånt lystminne for meg. Det, for det var noe godt vær når de for på høvann til det. Og så feiret vi jo litt sankthans. Da brukte vi å spise nonsmat ned med Elveneset. Da hadde vi jo brødskiver og kakao. Det var liksom det nærmeste vi kom piknikturer. Men så gikk jo utviklingen veldig fort etter hvert. Vi fikk jo vei, og så fikk vi butikk og så videre. Jeg husker jo bare at vi hadde det veldig godt hjemme, og alt det der med penger, det hadde jeg jo ikke peiling på, men vi hadde mat og klær og alt som vi trengte. Men vi ble lært opp til å være nøysom. For å spare på paraffin og ettertid strøm, så pleide vi å holde skjømmer en stund før fjøstid. Med god varme i den svarte konfyren og omstørret åpen, ble det en koselig atmosfære på kjøkkenet. Gjetteleker var da vanlig, og latteren satt løst. Og moro tok gjerne fram gitaren, ja, og spilte på sitter også. Og det ble sangstund. En gjenganger var: «Send bu på han, vis navnet Jesus Krist, som hjelper kan, ja, i sorg og i gleden skjønne tid», og så videre. En god anbefaling å få med seg. Og mamma ble tidlig enke, og med fire jenter var nok redd for at vi skulle rote oss bort i noe. Men det gikk nok bra, og hun ble veldig glad i svigersønnen etter hvert som de dukket opp. De gjorde jo sett til for at slekta skulle føres videre. Nå teller vi til sammen, ja, det er noe jeg glemte av. Jeg tror det var 72. 62, sier vi. I familien etter mamma og pappa og Elvina og han. Og Edith var odelsjenta på gården. Og da pappa døde, var det godt at Edith hadde en kjæreste som kunne tenke seg bondeyrke. Hun og Helge, de stiftet bo, og etter hvert overtok de Karl Staffgården og utviklet den videre. De fikk fem barn, og nå drives gården av deres odelsønn, Vidar Skogan. Det var det vi hadde, liksom. Tusen takk til og Edith og Irania Anbjørg. Så flott å høre. Da er det slektshistorien som nå avrundes, og så skal vi få høre litt om slektsgården. Og da gir jeg ordet til han, Vidar Skogan. Ja. Jeg er da femte generasjon driver på, ja, det blir jo ikke Karl Staffgård, for han var jo andre generasjon. Han, Henrik Edvard Stav. Så jeg skal si litt kortfattet, det her blir kortversjon, vi har holdt på ganske lenge nå, så jeg skal ta det litt for kjapt. Men i hvert fall så var Hamvåg en av de første gårdene som ble ryddet i Malangen. Den andre gården antagelig allerede i 1590. Hamvåg på den tida, det var hele området, Kirkevik, Hamvåg, Hamvåg Indre, Lanes og Stålvikbotten. Det blir ofte omtalt som ett område, Hamvåg. Og det var en rekke nasjonaliteter som var inne og bodde i disse husene og gårdene som ble rydda etter hvert. Men i hvert fall så er det sånn at på starten av 1800-tallet så er Hamvåg Ytre, gård nummer 26, tre, som i dag er 101 tre. Det var en gård. Altså hele Hamvåg var en gård. En som eide alt arealet som da var. Og så kommer jo da gården inn i våres familie når han Johan Henrik Edvard Stav kommer til Malangen og gifter seg med henne enka.
Og den historien skal jeg hoppe over ganske fort, fordi at den har vi har alle fortelt om, han Karl Stav. Men delingen av Hamburg startet jo ganske tidlig. I 1829 så begynte man å dele opp den store Hamburg gård, og krogen ble delt ut. Ikke alle som kan disse navnene, men hun Harriet, som lever i dag, den gården hennes ble delt ut. Og 101-3 ble delt ut fra denne gården. Så kommer vi over da på slutten av 1800-tallet, så begynner 101-3 å deles opp igjen. Og da deles Hamburgbakken ut, der han Asbjørn Sjedvardsen har gården i dag. Så deles Staffheim ut i 1923, og i 1932 så deles Vesterteig, det som etter hvert har blitt Lunheim og Sørmarke, ut. Slik at det har vært en konstant oppdeling. Slik at når jeg var ung gutt på slutten av 60-tallet, så var den ene gården, som var gård i 1829, blitt til 11 gårder. Og faktisk var det dyr på alle de 11 gårdene på slutten av 60-tallet. Det var ikke mange dyr på hver gård. Men det var en del av måten å livberge seg på. Og fra slutten av 60-tallet så har det bare blitt mindre og mindre dyr på de forskjellige gårdene, og i dag så er det 3 gårdsbruk som er i drift i Hamburg. Det som var en gård, og som ble 11, og som nå er 3 i drift, og så er det en rekke gårder som da ikke er i drift. Ute på gården vår så har vi mange ting etter Karl Stav. Når det ble slettstreff, så har vi jo lett litt. Slik at de som har lyst kan ta en tur utover på gården. Vi setter av tid til det i morgen. Eller vi kan gjøre det i pausa. Og der vil vi lage en sånn Karl Stav-stil. Blant annet pengtua hans Karl Stav. Han, på 30-tallet så antar vi at det var ganske knager også på 101-3. Etter at de alle søsknene, unntatt og Elvine, var flyttet ut og fått sine gårder, så er det et kort som mellomværer hvordan Karl Stav selv går til en fra Lenvik. Det er mulig han i Lenvik ikke klarte å gjøre opp for seg. I hvert fall så kommer gården fort tilbake igjen. Det er et sånn kort mellomvære der. Og da er det jo Elvine og han som overtar. Og så driver de gården fram til han Johan dør da på slutten av 50-tallet, 58, hva det var. Og da kommer jo hun pappa og mamma inn og driver gården i lag med mor Elvine. Da var det 27 dekar jord på gården, og bygningen var som dere ser på bildet. Han pappa må ha vært en sånn, ja, om ikke propell, så i hvert fall en ivrig arbeidsmann. Så for siden da så har det vært nydyrking, det har vært nybygging, ombygging, kontinuerlig. Så gården er ikke til å kjenne igjen i forhold til slik den var, da de overtok den på 60-tallet. Ute på gården så finner vi også Nøstene. Jeg er usikker på hvor gammel de Nøstene er. Det kan være noen her som vet det, men nede i Nøste så finner vi en rekke ting fra Karl Stavs tid, hvor han har risset inn KSH, blant annet en høtt og valbein og forskjellige ting, som går an til å se der ute på gården. Jeg er den siste som ble født på denne Karl Stavgården. Jeg ble født oppe på loftet i 64. Man måtte jo selvfølgelig overta gården, også av den grunn. Det man blir født til, det må man jo ta vare på. Og så er det jo litt sånn spennende om neste generasjon finner det mulig. Vi har i hvert fall sørget for at en av våre er født hjemme på gården. Ikke da i Karl Stav-huset, men da i Kårstua. Mamma og pappa og Elvine bodde jo lenge i samme hus. Og Elvine bygde seg da Kårstua på starten av 70-tallet. Der vi bor nå, og mamma bor da i Karl Stav-huset. Ja. Det var i kort trekk historien til Karl Stav-gården. Jeg gikk tilbake litt i sånn historikk og har sett på dyretall og den typen ting. I forhold til dagens landbruk, så er det jo ganske beundringsverdig hva de klarte å fortelle hvis man går tilbake i den tiden. Jeg ser gamle papirer hvor Elvine og Helge i samarbeid har sendt inn søknad om støtte til oppdyrking av 1,4 dekar.
1,3 dekar og 1 dekar på 60-tallet om Eidegården, eller Valbina Eidegården, og pappa drev. Og sånn holdt de på utover hele 60- og 70-tallet og utvida. De hadde 4 kyr, 1 ungdyr og 11 sauer i 69 når de bygde silo. De hadde i 75 så bygde de silo nummer 2, det var jo han pappa overtatt. Da var det 6 kyr, 9 ungdyr og 15 sauer. Det er lite i forhold til dagens bruk med 50 melkekyr og en fjøs. Men vår nære historie er faktisk full av masse små bruk og helt andre vilkår. Gården drives i dag av meg og Monica. Vi drev med melkeproduksjon helt fram til for 3 år siden. Da la vi ned melkeproduksjon i den gamle fjøsen som var fra 1917. Da begynte den fjøsen å bli ganske utdatert. Og vi fant ut at slutta ikke vi, så kom noen og stengte fjøsen. For kravene i dag er helt annerledes. Og da bygde vi en ny driftsbygning for sau, og det er det som er grunnlaget på Karlslaffgården i dag. Vi driver da med en 200-250 liter for å sau i dag. Ja. Det er farsia, eller mormor, eller morfar, eller farfar, eller farfar, det vet jeg ikke. Men jeg er en av de lettrørte typen. Så jeg skal fortelle historien, og da har jeg med meg for å være sikker på at det ikke skal gå helt galt. Sånn er det bare. Men det er faktisk sånn at til dags dato har jeg kunnet fortelle denne historien uten at en tåre har runnet. Kanskje klarer jeg det i kveld. I 92 fikk jeg min siste barn, han Henrik. Og jeg hadde bestemt meg for at jeg skulle ta en tur til Lis-tante, som vi sa. Hun er Lise. Og be henne fortelle noe om slekta. Jeg tok med meg Ann Henriks, og Lise begynte å ordne til kaffe. Og jeg satt i gyngestolen på kjøkkenet hennes, og begynte å amme han Henrik. Og Lise, hun fortalte. Og hun stod med ryggen til litt også på kjøkkenbordet, så så jo ikke at jeg holdt på å gå i oppløsning alldeles. Men hun snur meg, så sier hun, Jorunn, skal jeg stoppe? Jeg uroer jo deg og ungen, jeg ber i banen ditt. Og den historien som rørte meg så da, den skal jeg fortelle med dere nå. Og så får vi se om jeg får bruk for den her. Eline var kone nummer 2 til han Johan Carl Albert. Da hun var 22, eller i 1922, da hun var 49, så døde hun. Og da var min bestemor 12 år, og Elise noen år eldre. De var de to yngste ut av barneflokken. Og Eline, hun hadde hatt og plagdes med lungebetennelse ganske mye. Men nå hadde hun en lungebetennelse som satt så i, og som satt så hardt, at de frykta vel at hun kom til å dø. Hun hadde kun... hjelp meg. Hvordan krem var det? Balsam. Tigerbalsam. Hun hadde kun tigerbalsam til å hjelpe seg med lungebetennelsen. Og hun lå på kammerset der på loftet var det kanskje sagt. Samme det. Så ber hun den neste yngste datteren sin, hun Elise, om å komme inn. Og så forteller hun til Elise at nå kommer jeg til å dø. Og da må du ta vare på henne, Elvine. På lillesøstra di. Og så har du jo gitaren din. Og den må du synge og spille om Jesus til henne lillesøster. Å, det her var vinteren. Og når det blir vår, sa hun Eline til sin neste yngste datter. Når det blir vår, så må du ta Elvina og Elvine i handa. Og så må du gå ut til kirkegården. Der mora skulle legges. Og på veien så plukker dere blomster til å legge på grava mi. Det sa hun Eline til sin nest yngste datter. Og hun dør, og Elise og Eline blir morløs. Og de andre søskene er jo noe større. Men de... Ja, jeg klarte det. Men var det ikke en flott historie? Mm.
Han Johan lovte han skulle sitte og se på meg hele kvelden, og så gjorde han ikke det. Vi får mat fra Nordkjøsbotten, fra Vollan gjestestue. Og han Håvard Lydersen, som innehaver der, kommer ut nå og introduserer kveldens husmannsbord. Når det vær så god, så skal vi gå inn inngangen der. Gå rundt, ta mat og komme ut her. Og det er lov å gå flere ganger etter hvert. Det ser ut som det er mat nok. Og så bruker vi kveld til å prate og være sosial, synge og kose oss. Og er det noen som har noe som har veldig lyst til å dele, som ikke får plass til i boka å skrive der, så vær så god, ta ordet. Halloen, dere har det bra? Ja! Jeg ser jo, hadde jeg visst at jeg skulle ha litt toastmaster i kveld, så skulle jeg pynte meg litt, jeg også da, men dere får å være overbærende sted. Som dere ser, så representerer Puma i kveld. Det dem som har stått for matlagingen. Her som sagt, jeg hørte at hun presenterte meg litt da. Jeg heter Håvard Lydersen, og så er hun innehaver med min kjære bror på Vollan gjestestue. Og vi bare takker for tilliten, at dere har tok sjansen på å få servert mat fra oss. Og det dere har får, det er jo en husmannsbord. Nå husker jeg jo ikke alt hva som der inne, men jeg så i hvert fall en nougatiboks. Og tannpirkere, servietter og plastbestikk. Men all maten han jo merket da. Og det meste som vi kan lage selv, det har vi jo laget selv. Så har vi spekkemat og lakserulade og kjerull. Kval, da lyger jeg kraftig hvis jeg ser at vi har hånda med den selv. Den har vi kjøpt fra Svolver. Ja, sånn i grove trekk. Er det noe mer jeg trenger å si da? Nei. Men da får dere bare kose dere. Jeg skal gjøre ferdig. Det tar 3 minutter, sånn, så får dere hive dere over maten. Tusen takk.